Jeg heter Molleš-Piera, Per Edvard Johnsen, og vi her I Mollisjok, midt inne på Finnmarksvidda. Det jeg egentlig holder på med, det jo naturbasert reiseliv. Og vi har jo folk hele året, stort sett. Og vi tilbyr jo overnatting og mat fra vidda. Rein og reinkjøtt og fisk og rype og multer og bær og sånne forskjellige smaker fra 1000 år tilbake. Ekte smaker. Vi vil vise hele verdikjeden på en måte til våre gjester. Så det jo, det setter en veldig stor pris på. Å se hvordan det fangsten og så kunne smake den opprinnelige smaken. Jeg har håpet på, eller jobbet de siste 20-30 årene med å kunne ta tilbake mye av den kunnskapen, den store, vide kunnskapen om naturen og, som mine forfedre har eid. Den utrolig viktig, og den veldig, veldig verdifull. Ja, det han som sjef. Det legger merke til hos gjestene at de spør jo mye om det, og er nysgjerrig på vår, den kulturen som vi eide før selv.